Du vet hvem som har bygd den der, Erlend? Hæ? Du vet hvem som har bygd den? Egil Andersen. Thank you.
Jo. Thank you.
snøkla han litt bare. Litt grann. Må regne med. Ja, det er tenningen som er noe galt på. Åh? Det må litt av noe hardere tenning på. Ja vel, tror du det? Ja, og så må han opp på tomgangen. Ja, litt grann opp. Ja. Så nå har vi sluttet rotisene og virket hit. Åh? Spørs om jeg har vært og rivet av en ledning oppi det. Sannsynligvis. Ja. Det er nok bare en dårlig kontakt, ja. Ja da, det er ikke noe problem. Nei, det lar seg fikse. Ja. For all del. Det ryker ennå. Det har ikke vært så borte da. Nei, det er helt normalt. Men jeg burde jo få bort den andre først, da. Hvorfor han får tøyden, egentlig? Nei, det skjønner ikke jeg heller. Jeg vet ikke hvor djupt det er der inne, men... Det er vel dybde nok, da. Så ville jeg bakka ut. Ja vel, så ville jeg bakka ut. Nei, det er normal. Det er veldig rart, så er det mest da renva inn. Ja, helt klart. Oh, man.
Ikke noe med dette Stine, sender bare Tole Georg. Ja, ja. Nå ble det fikk vi til i år også. Ja. Skal vi gjøre med igjen?